Petra Littles Pet Shop. Så nydelig, så søt og fin. Design din drømmeverden. Nye mini-stylesett. Bygg dem, stabel dem. De er så søte at du kan holde dem i hånden din. De nye Littles Pet Shop mini-stylesett. Og nå kan kjæledyrene dine gå på Tivoli i den nye Petfest Fun Park.